Kort fortalt så er jeg en del av elitedamene. Det er en jentegjeng som gjør veldig mye i Kultur-Norge og gjør det veldig bra, og jeg gjør det veldig bra. Jeg har egentlig ganske store nyheter, for dere vet debutboken min som jeg har jobbet med ved siden av jobben. Jeg fikk vite I dag at den lanseres til lørdag. Oi! Det jo gull! Gratulerer! Jeg håper dere kan komme da. Det litt kort varsel. Men... Ja, clear the schedule. Hvilken dag? Førstkommende lørdag. Det var lørdag. Jeg skulle skjønne at jeg skal lansere bok søndag. Det så dumt I forhold til den din. Men Hedda, jeg har aldri hørt deg nevne en bok før. Nei. Og det fordi at jeg trodde ikke dere var interessert I litteratur. Hva slags bok det? Skjønnlitteraturistisk. Ja, nettopp. Mm. Tre ugler I mosen heter den. Men jeg tror jeg må gå hjem og hvile, faktisk. Fordi jeg trenger hvile til boklanseringene. Ja. Vi ses! Ja. Boklansering søndag. You've had a tough time. Nothing's going your way. It's been a rough time. Praying for the end of the day. But you know. Det krevende å skrive bok, det vet jeg alt om, og det jeg bare så stolt. Jeg veldig stolt av både meg og Gitte. Hvor du skal ha lanseringen din? Her. Her. Ha det. Hei. Du, jeg skulle ha lansert en bok I morgen. Kan jeg få gjøre det her? Hei. Velkommen. Her boklansering. Hei. Her den. Det boka? Ja, eller mer en fanzine. Nå bare finner du på. Ja. Ja. Det gjør du. Det bare det at jeg alltid har lyst til å gi ut en bok. Spesielt noe som Gitte gjør det. Men Hedda, du trenger jo ikke å stresse sånn. Hvorfor skal du skrive bok? Du jo ikke interessert I det, du. Nei, jeg jo ikke det. Det har bare vært så mye med skrivingen nå, fanzinene, og I tillegg så det på med et leksikon, et Tolbins leksikon. Ja. Det fra A til Å. På torsdag så har jeg premiere på den nye filmen min. Ja! Det dagen etter min premiere. Jeg har laget spillefilm. Jeg skal dytte deg ned trappa. Ikke dytte meg ned trappa!